Dagens Kiel Challenge er å lage papirfly, og der finnes det mange forskjellige typer, men vi skal prøve på det mest vanlige først. Da trenger vi et papir, og så skal vi brette det på midten. Viktig å få de lange sidene helt inntil hverandre. Etter bretten på midten bretter jeg de øverste hjørnene inn, slik at jeg får en slags pil, og hvis de her linjene her er cirka på hverandre, så begynner det å bli bra. Så bretter jeg neste kant inn, da tar jeg den kanten som er her oppe, og prøver å få den også til å treffe inn i midten sammen med den andre. Da får jeg en spiss pil, og så skal jeg ta og brette den over, sånn at den blir sånn som dette. Så skal jeg få den kanten som går her oppe til å treffe den som går her nede. Sånn som det, og så gjør det samme på andre siden. Og så er flyet klart til å være ute på sin første flytur, og kanskje prøve å løpe etter. Lykke til!